Ja, mannskapet har bestemt seg for å stille til en heiasang åt Petter I dag. Og det Guru som da har snekret ihop I vis åt Petter. Vær så god. Verdens mest vinner I fond Vi jubler og roper Og så kjempeglad For alle supergutten vår Han gullgutt I vald I fjemme Og halsa på kronprinsessa Han Petter Petter Nordtug ifra Mosvik Petter har et mål I livet Og han trener året rundt For konkurrenten vil han ta Da dukket det I kjelleren Og så satt vi I brøk Og plusset og suset forbi Han gullgutt I vald I fremme, og halset på kronprinsessa. Han Petter, Petter Nordtug ifra Mosvik. Kjæringan og kallan og gamlingan, de setter broren og Petter det på fjernsynet. Da høyde han alle pusten, og så vil han litt I håret, det han gikk om I mål.